reiser vi fra Longedrøy. Litt sånn gråtrist der. Så får vi se. Planen var innom på strand. Vi får se om vær og bikkjer og mannskap. Orker så mange timer i 8-10 knop. Det var best ut at vindmøller i Sverige også. Da er vi en ut på Øckerö. Og ferger. Grøte, begge. Nå kjører den på, venn. Og vi inn i Kravn. Her er det Kravn her. Ting og tang her også. Litt miltert også ser ut som. Det ligger på miltert også. Billig diesel her, sier de. Så må vi se da. Kustbevakningen, noe luske bak der. Den er nok et laus nok her. Thank you.
trafikk her i dag. Marstrand igjen. Her seiler dem og padler dem og koser seg. Folksomt er han her nå. Jeg er glad i sånne som driver og seiler inni her sånn. Tror du ikke det var lov? Han er gammel nok til å drite i regelen der han er. Sånn er det gummibåten, går på kryss og tvers hele tiden. Der, fikk en bom nu. Shit, pass for det. Her lukta det Italia-mat. Pasta carbonara. Jette, jette. Jeg tar to. Jævla antenna midt i bildet, da. Hva er du driver med, frøken? Hva er du driver med? Jeg er sulten. Godt hos. Inte gæld i det, nei. Det er dette som er solsiden, da. Det bygget der skulle jeg likt at det var plass til båten min utenfor. Hatt et lite festlokal i kjelleren her, og så soverom i antasje. Det går sånn. Jeg vet ikke noe å lure på det. Hadde du for så vidt greit med det hvite og med grønne her, eller det blå baki der? Ikke så kravstor. Bare jeg har fått plass til båten min. Det var en slalomkjøring, fy faen, zigzag og høyre han rundt, nå må vi finne noen trange smale steder her.
kjøreslinje her. Du må hjelpe deg med motoren for å få knekket den rundt stakene for å komme når du møter båter. Da liker jeg meg, ja, altså. Så finnes det en fin liten plass inni der. Hvis det ikke var så smalt inn i den. Nå er det. Letmatrosen mener jeg må holde kjeft. Lekareviken. Stod det der, skyltet der. Men det heter jo faen meg Kirkesunden her da. Koselig liten sted. Til skiltet var det. Så må jeg få zoome inn på den. De to skiltene står hitåt og ditåt. Ikke lett å se det. Magasinet. Vi kjekker en liten pizza der, og 10-12 bøyer. Eller bæsj heter det veldig i Sverige. Møllesund da.
fra Zero Days i. Ser det fint ut her. Koselig fiskeskul der sånn. Vil du ha det, eller? Hallo? På tur der også? Hundebo. Inn på Hundebo strand. Hundebo strand. Da tar vi deler av Sotneskanalen minutt for minutt. Det går trått gjennom her også. Som bor over. Det kommer en luring på halv fart i Sotneskanalen, gutt. Fader, ass. Faen, skulle jeg breise i at det er han Tosken som kommer der, eller?
Mm. Det er en artsfrem. Det er storesøstra. Møter du storesøstra? Det er en blankebåt. Vi må ha 50. Vi må ikke kjøre rundt den lille her. Trenger ikke det. Så blir det jo polere. Faen, rødt lys. Må stoppe da. Rødt lys, rød bil. Dette går ikke bra. To røde biler. Noen sånne rødkledde tråkkister. Da kommer vi til det mest fotograferte og filmet huset i hele Sotekanalen, tenker jeg. Tenker jeg vi har der. Uten den der ferdig salte, det sa kun her. Ekstra godt salt kjøtt. Det var dagens etappe, Langedrag Göteborg til Hunnebo strand. Så vi ser om vi får plass da. Tror vi ordner seg. Da har vi koset oss. Nydelig. Vi ikke har klart seg haug med timer da. Da blir vi Hunnebo et par dager. Det er meldt noe dritt her, så holder vi oss her.